ett atträtt som jag hör folk säga. Typiskt religiöst, oupplyst, ouvidande, ouhuxande. Till det att det hos om att här att människor føler seg som ikke inne eller liv i Sodom og synd som en kross. Og det er som det som til en krossor som de må bære. Det må du ikke sige. Så er du, og i tog ligger det god og lagt det til at det. God legger ikke av folk at de føler seg som ikke inne. Det er ikke god lagt av et øyneste av et menneske. Det er Guds spott å halde det og sige det. Guds spott er ringaste slag. Det er ikke gode skiltene for Satans arbeid. Gjev meg kraft, folkens. Forstanda det ikke til at det alt det snakker er en liggen? Det er en liggen. Det som føler seg så har tro, det som føler seg så har tro og en liggen. Det føler seg så tog at de i sin hjerte trykva og en liggen. Og tåra løysing er ikke langer borster enn så at de innsødja hetta som en liggen. Det er en liggen så han ut av det hjertet, og så det spunnet rundan om seg liggene. Hun kommer inn og de trykker henne, og så kører det. Det er Satan som teskar. Satan som teskar. Du er samkyntur. Det er han ikke. Det er ånden. Ånden er skapt til samkyntur. Ikke ånd. Loika løyte som nekkar er skapt som mordar. Loika løyte. Og loika løyte som nekkar er skapt som badnamisbrukare. Loika løyte er nekka menneska skapt samkjent. Det føles seg så. Tog at det er og i avlei. Og i kjenslo noen. Og det er og i avlei. Tog at det trygg for øyne ligg. Det halda øyne liggen seg selv. Men tjattenen, det innaste og i tøymon, er ikke så. Hver, og i DNA og kromosomon og i hver i kjekno i kroppen, at det bor bare i kjenslen, og kjenslen føler seg så, tog at du heldig det. Du heldig det. Allt annat som du føler det som du føler du har ringa sjálfsmynd, du føler det, du har undluta kjensler, du har ditten og datten. Hva er det? Er det at du har vært en annor? Nei. Hvis du får det suttja til at det er bare noe som du helder, og du gjever til i møtspill, nei, det er ikke så. Nei, det er ikke verre. Og du ryser det opp om til, og truster det vekk. Så opplever du det. Hva er det der? Hva har vi falt med så? Hva har vi falt med så illa? Og i øyne tog. Tog du helt det her? Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjevast vi halta. Så er det frøyer. Det er ikke langt vekk enn så. Öll uppleva såret. Og i sykene, at det ikke er få om skruene, som han sier, det er få til propper i, og så åkt eller annet, det er imist. At det ikke en krosser som godlegger av folk. Det er det ikke. Det måste du ikke sige. Skamma de av din blåste drombor, hvis du sier så. Du har fullstendig skralt humor. Det må jeg sige. Skralt humor. Skralt humor. Fattar vit.
Og så tar det om Paulus, at han ber trudja for Jesus teka en angel, en satans angel som slapp slå han borster. Og de fantaserer hva det er. Det stender ikke hva det er. De fantaserer til at det er sjuka, et land. Du skjønner hva det er. Du får ikke bare vite til at det er en satans angel, og sender på satans, som benker i han. Sødna Korint 12:6, og fyrir at ikkje skulle være opphevjaver oppe mat, jøgnen rujtjeløykan av oppenberingen, var det givin til moin ein tornur i kjøte. Han sier ein tornur i kjøte. Ein tornur i kjøte er et uttrykk. Du leser om at her i Mosebøkene, God sier, hvis det ikke råk og fudgjentene ut ur Kanas land, så skulle det være tøymen som tornur i kjøte, som skulle prika der, gjøre det for seg. Men God sier hva det skulle gjøre. Tøy skulle reka det ut. Sjálfur. Og hikk, jeg skal si dere hva det er. Nu skal jeg gjøre dere vid i Botland. Det gav god mer 2003. Verda givin til munnen tornur i kjøttet, det nekka som du vart ilt av. Det ikke til at han hei en illan anda i kroppen. Iver, høver ikke. Paulus hei han illan anda, først i andan etter kjøtten og det nekka. Men det var en ande, satans, som slapp at gjerun for tre, her som han får, han kom til en boi, til en nasta boi, atlas her som han får, her kom motstøva. Forfylging. Og ta forfylgingen slapp at vera fyrir halda han lutlan og seg sjálfum. Du ta han var lutel, så var Jesus staurur i hånden. Hatt det som hatt det betyr. Hatt du omkant i horst, hatt det høyre du ikkje og gjennom misjonshuset. Sørst du fyrir pratika i hatta, det var misjonshusen av Glivron, hørte ein pratika heter religiøsa, svanse, satans liknina, og fyrir ut av ves med han tala i. Og be til god om å sleppa øyna fyrir løyvna sier sannløygan om hatta og glivra misjonshuset. Og så tar jeg opp atur, ta blei byggen, kan du ikke tala nasta sunnukvöld? Jeg sier ja. Og jeg taler om samme evne som en liknar jeg taler om sunnukvöld 4. Taler jo samme evne, men ta gav dem sannløygan. Sannløygan hetta. Og for at ikke skulle være opphevet oppe mat, jøgne rujtjelig løygan av oppenberingen, for han skulle på hastavur. Var det givin til moin en tornur i kjøttet til nekka som nøyveran, plavaran, sendte på satans et benka med, at gjerun for tre, gjerun møtstøvo, at ikke skulle være opphevet oppe mat. Det forfylging. Til avfri fra satans folke, for at han ikke skulle være opphevet. For dette ting, at han tar forfylgingen, for dette ting, be herran trærøyser til trudjaferer, at han måtte fære bort fra meg, en angelen, en idlig anden som slapp at herje han. At det bare skulle stegge, herre, tekka det bort, at det bare gjør meg fortsatt. Og han sier vi meg, hva sier han? Min nøye tilstrekkelig tjatt her. Tog at måttur min være gjørdur fullkommen og i vøygløyga. Hva Guds nøye? Det miskunn? Studera du hva Guds nøye så det Guds kraft. Og hva sier han? Paulus sier til dømes at han virka mer enn alle hinner apostlaner. Tau ikke men kvært. Men Guds nøye vi mer.
Guds nøye høyle andans fytling og kraft og hjelp i tjenestene. Det vil si, Satan kom at djevne med utstå, og det gjør det han bare. Men God har lagt nekka ned i Paulus, som hvis han brukte det, så var det tilstrekkelig. Hinna Bibelen sier no mykje. Og så forstanda det som Paulus, jeg giv der nøye, og ta forstanda det som fyrtjeving og miskun. Det blanda nøye miskun, to misforstanda det der. Paulus, jeg giv der nøye, nu gjev der ikkje møyr. Og så halda det til at Jesus har gjort han sjukan, ta rannur egenon, og han var alt møv skrøybelir her, og Jesus ikkje ville grøa han pissu på bor. Satans lignen til trykva. Ratta oralja her mun nøye tilstrekkelig. My grace is sufficient. Det merker sufficient. Det merker at det røkker til nok til av det. Ikke til at jeg giver der nok og ikke giver der mer. Til at det som jeg giver der, bruker det, og det røkker så rævlig. Hvis du bruker det, så har du nok til at vinne oss ned. Det er dette mener. Mun nøye tilstrekkelig til det her. Tog at måttur mun vil gjøre det fullkommen i vøykløyga. Det vil si, ta medstående først, hun gjør til luttland ut her sjálvun. Ta øyde hva vera, lett affæra. Men så ryser nøyen opp, og til holde anden ut her. Og så du sterskur. Vårt kvart, vi færre bare gjøre det her. Jeg vil se hva satans folk gjøre. Jeg vil se hva der kom til å støyne med, lett å støyne med. Sett dem i fangsul, lett å. Så snart før Paulus bare, han stedte seg bare her og pratika i bare. Han brukte Guds nøye. Og han sette fangslig her. Han sette seg bare skriva brøv i stedet for, og prusa, og så kom hjertkjølte, og så sluppte det ut, så pratika der vi her. Han tok det bare snakk om. Sørst du at det her? Hatt det sannlig ikke noe at det her. Så ikke snakk om det at onkel føler seg som kone, at det en krosser som god lagt av i kommande. Det så blåst og bort og gods spottelig, og det en satans liggen som du tror. Altså, det alt innvavstra i satans liggen. Hva vil det gå? Det så ikke klart. Det trykker satan. Og det var satan jo. Nei, altså, jeg tar ikke virkelig sint og en større part at de trykker han i før. Det er så ikke. Så Johns. Jeg har sett alle tingene i King James-bibelen. God vurs meg det her. God vurs meg det her. Det stender oss i gjerningen av apostlene at da det kom om han her, så til Guds nøye som var given. Da så til Guds nøye som var given. Det Guds kraft. Karis. Det merker altså, herfra kommer nøyegava, og det her, og nøyegava kraftargaver. Det anbøyene til å finne fra hele andan at gjøre gjerningen. Og det tilstrekkelig, bruker det, og du vinner. Og det det samme til mennesken som innvavstrei og satans lign at du samkjentur. Du erst egentlig en kvinnesal feng og en mannsligame. Satans lign enda i annan hatt ikke en krosser som god og lagt av nekran som helst. Skamma deg hvis du sier at det er. Det som sier at det er devilrent. Devilrent. Og da jeg sier sånn her, som jeg sier, Johanne, devilrent drumpar, og devilrent, og Satan teker til nattan fra. Ja, det passer til at brukar slik uttrykk, til jo. Til vera til nattan fra Satan.
Altså folk som tryggva satans likn og bliva vi og ikke sleppa seg på rurdu. Det var bruk for å få en framan av, og hjertestød, hjertemassasje og bliva ruska i til. Jeg gjør det til at jeg er egentlig gav ut. Jeg bliva rett og slett uthångtur. Uthångtur. Jeg gjør det middelspott, jeg bliva gjør det spott. Tykker det vekkene. Det er egentlig så at det bare er som har noe vidt i høtten. Det tror jeg at det er passelig banslig. Trygg vi bare Guds år. Det er det øyneste vidt i havet. Ta visdommer og ta vidt i havet. Det er ikke man selv. Jeg har bare tro Guds år. Han er våre mer visdommer. Fyrra Korint 8:30, men av honom er det til Kristi Jesus, som av god er gjørdur okkun visdommer. Jesus er min visdommer, og han bor i Guds år. Og rettvis i halkan og endeløysing. Fyrir at samsværende som skriva stendur, han som rausar seg, let han rausa seg i herran, er rausar i herran. Han er alltid betalit. Legg mest til hva det sier, mun nøye er tilstrekkelig at her. Ikke mun nøye er der nok. Jeg har lagt en kross på at hette du finner bedre. Hette er lagt av til at du føler det som samkyndan. Og til god forbarmes i det. Ma god forbarmes i det som halte det her. Jeg tar ikke synd ut det. Jeg har rett fra kvarjen hjørne, i kvarjen leire, at det er som flertall i heldre kvarjen. Det er bunden av religiøsen lignar anton. Og det kjenner slett ikke Guds år. Må nøye er tilstrekkelig til her. Så sier han, løsnen ligger ut i østen som han sier her. Tøy vil nekvelde rausa mer av vøygløk om øynene. Tøy at ta vøyker, så kommer det. Ta i stersker. Hva sier du, Paulus? Stersker, vøyker, stersker. Ja, men du har jo tver naturer. Mest gledelig at tessvegna, når han sier, «Moi nøy er tilstrekkelig til her, du har måttur, kraft, Guds, Jesus Kristus, vi har gjort det fullkommen, og i vøykløyga. Ta to erst vøykløyker nye karter, og gjever opp ut av sjálvun, ut av den egna, så ryser Guds kraft opp. Og i Guds kraft kanst du vinne av ötlun satans allopen, alt som det er. Komma bara sikrande jökum. Hva sier Romerbrevet? Vi er mer enn sikrarer. Vi er mer enn sigurs herrar, eller sigurs vinnarer. Jökum han som elskar jokk. Måttur moin vil gjøre det fullkommen og i vøykløka. Mest, så sier Paulus sjálfur, mest gledelig at hessvegna vil jeg heldur rausa mer og i moinun vøykløkun. Og hette er i samband vi at berjast møte satans allopun. Og han sier at det var som en torner i kjøtet, men til en satans ångel som bänkar han. Bänkar han. Det er han møtstøvan han alltid fikk. Han ble bänkar over boka av støynaver, og han fikk så rævlig møtstøv. Her som han kom. At det er ikke til at han ytler andre slapp av plava han. Og at det var bare Guds vilja at ytler andre han skulle bare være plavar han ytler andre. Det vil Gud avga døy. Gud vil ikke at 8 mennesker skal plavast av en ytler andre. Bygd om løsden fra døy, så først du det. Og legg merke til at Paulus fikk en løsden fra Jesus. Til du ikke søtja det. Til du bruker satans bøyblier. Åpne først King James og lese sannløygan. Moin nøye er tilstrekkelig. Hva hvis det er tilstrekkelig? Og så røkker det langer.
Du brukt det for lite. Hikk, tar akkurat land ved, bruka det nå. Hva nøye? Nøye miskunn? Nei, det det ikke. Miskunn miskunn, nøye nøye. Nøye kraft. Herfra får vi nøye gaver. Karis, det kraft. Det å bruka Guds nøye, så det som vinter i seglene, og du har kraft til jeg feisa Satan. Jeg feisa den der Satans ångelen som benker. Hva skal jeg? Nå akta du meg. Du bestemmer ikke meg. Så sier du honom for han skal fære. Så du vunnet. Paulus ville til at Jesus skulle gjøre alt fyrir seg. Men det som Jesus sier, var det at jeg har må nøye tilstrekkelig kjatt her. Ja, men hei han ikke finner nøye. Ta i tar så til Guds nøye som var given. Tar kom om fra Jerusalem og så her som Paulus sier virka. Ta så Guds nøye som hon var given. Ta gav honom og Barnabas høyre og hendur samfellags. Stendur gjerningen av apostlene. Ja, så nøye kraft. Du finner Guds nøye så tryggvande til at sia Satan hvor han skal fære. Reka han, det er som du skjelter en hund og først han akta. Du tåsar fast og bestemt, så aktar han. Satan og hans er og andar hundar. Du har akta det hvis du sier om hva det skal fære. Og Jesu navnet. Jesus givet der sitt navn, han har givet der sin anda. Du brukar det ikke. Det er problemet. Men jeg har givet det her også. Just vel.